Johan. Kveldens gjester er Fredrik Gressvik og bloggeren Sofie Elise. Og her er hun med eget talkshow. Dette er Edel Hammersmark Gjerman. Hvordan er det å stå midt i krigens herjinger og prøve å formidle grusomheter langt utenfor menneskets fatteevne? Den materia skal vi grave oss langt ned i dag. Det blir mørkt, det blir vondt, og det blir tungt. Heldigvis får vi også besøk av ei blogger som har blitt kalt knulledokke, og hun skal fortelle om både lipgloss og silikonpupper. Det blir både hummer og kanari i dagens Dritseint. Den tar vi en gang til. Blir så godt humør av den låta. Først så skal vi ta en titt på det som skjer på nyhetsfronten, og vi skal begynne med en gladnyhet. For dette skulle egentlig vært siste program av Dritseint i høst, men siden mitt vinnende vesen har boret seg langt inn i den norske folkesjela, kan jeg by på følgende nyhet. Jeg kan by på 4 ekstra program av denne heidundrende suksessen. Og det dere synes jeg vi skal klappe for. Og gjerne reise dere opp. Edel! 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 Ja, men hold opp av dere! Det er faktisk noen andre jeg har lyst til å takke for at dette per dags dato er Norges beste talkshow. Det er litt rande Jan, men ikke så veldig mye. Men jeg har gjort i stand en takk til folket. For uten den kjærligheten dere viser meg, hadde ikke jeg vært Norges første dame i dag. Og disse ordene skal ydmykt vise hva dere betyr for meg. Det er svart november. Havet knuser mot strand. Og hjertet til amor er på bristepunktets rand. Hun har blitt vist betingelsesløs kjærlighet fra folket. Og det har kommet entydige signaler som ikke er vanskelig å tolke. Og gudene skal vite at jeg elsker dere tilbake. For dere er for meg hva kaffe er for vørtekake. Uten dere er jeg skive kneip uten prim. Jeg er en sniffer som har gått tom for lim. Jeg er Erik By på ei skute som er lekk. Jeg er Tone Damli uten en innbydende hekk. Uten dere mangler jeg den viktigste fargen i paletten. Og hadde jeg hatt sjans, skulle jeg feide over dere alle og bydd på roastbiff til hele bøtteballetten. Fra tårer og ydmykhet skal vi over til ukas sponsor. Og denne uka så er det Tine Edelost, som da klokt nok har brukt mitt gode navn og rykte til å navngi da en smørost. Og den er ganske grei. Den skal du bare stikke høl i, og så skal du trøkke ost ned i kakehølet, sånn her. Og den er ikke dum på smak heller. Så her er det bare å slafse i seg og svelge unna, som presten sa da jeg sto konfirmant. Vi skal nå få inn mannen som jeg er blitt så ufattelig glad i, tross hans ufordelaktige vesen. Han kommer fra The Land of the Dragon, og hva passer vel bedre da enn litt gammel god Rio Speedwagon? Her er Jan! Det er virkelig sant, altså, som jeg sa. Jeg er blitt ufattelig glad i deg, som en sønn. Takk, det var veldig hyggelig å gjøre. Ja, og jeg regner med at den kjærligheten kommer i retur. Du har blitt glad i meg også. Ja, absolutt. Ikke sant?
Og da tenker jeg at du kan gå og sette deg litt, og du skal ha på deg denne barten. Sånn. Gå og sette deg nå. Yes. Liten applaus for Jan. Grunnen til at Jan skal ha på seg bart, er at i dritsent så samarbeider jo vi med Kreftforeningen for å bekjempe denne styggedommen kalt kreft. November, eller Movember, er mannekreftmåneden, og når Kreftforeningen ber meg om et vers for å minne mannfolk på å sjekke prostata, ja, da byr jeg selvfølgelig på det. Har du husket å sjekke prostataen i det siste, Jan? Nei, ikke i det siste. Nei, men da gjør vi det når vi kommer hjem etter skjellet. Yes. Her kommer nemlig et dikt som da heter Herr Langfinger. Pass opp, alle raskeroms, herr Langfinger er her. Tråler seg vei gjennom møkkete ragg og danglebær. Nei, jeg snakker ikke om en partylek for homofile menn. Nei, herr Langfinger er alle menns beste venn. Står du og pisser og strålen er svak, da skal du la herr Langfinger slippe tilbake. Finnes det der? Ja, da finner herr Langfinger prostatakreft. Er du i tvil? Lar du herr Langfinger slippe til, ferdig snakka, hold kjeft. Vår aller første gjest, han har så vidt meg bekjent ikke prostatakreft, men likevel har han landets største baller, både bokstavlig og i overført betydning. Ta godt imot Fredrik Gressvik. Hjertelig velkommen hit, Fredrik. Hvordan går det med deg? Det går veldig bra. Jeg har akkurat kommet ut med en bok og holder på å skrive en til, og så reiser jeg litt rundt omkring der hvor det smeller. Men det må jeg si, at det var hyggelig at du lot krig være krig akkurat nå og besøker deg edel. Hva blir neste oppdrag? Jeg drar ut der det smeller, jeg. Så det kan være jeg får en telefon allerede nå mens vi sitter her. Så må jeg reise ut i verden her hvis det skulle skje noe. Det håper jeg ikke, for da blir dette programmet veldig for kort da. Men hva er de viktigste egenskapene man må ha for å være en god krigsreporter? Du må være nysgjerrig, og så må du være opptatt av å komme deg i sikkerhet hvis det blir for farlig. Altså, det er viktig å komme hjem i livet. Akkurat det siste der, det er jeg ganske opptatt av. Så, sånn sett så hadde jeg egnet meg nede i Afghanistan, så hvis ikke det var for at dette showet gikk sånn på skinner, så kunne jeg godt tenkt meg en tur, ja. Så. Du fortalte at du var et halvt minutt fra å bli henrettet nylig. Hva skjedde der, egentlig? Det var litt tåpelig, fordi det var en gruppe som hadde sagt at de ville henrette nordmenn. Så da tenkte jeg at det var et godt intervjuobjekt, å finne disse folka og så høre hvorfor de hadde lyst til å gjøre det. Så jeg tok kontakt med dem, og så oppsøkte jeg dem og dro ned og hadde en avtale med dem. Men det var da heldigvis noen som advarte meg rett før jeg kom frem om at det var meg de hadde tenkt å ta. Slo meg nå at i dette programmet så får du på en måte alt. Du får liksom nær døden opplevelser det ene sekundet, og så er det fun facts om dåseprim i det andre. Det er mulig det er derfor det er så populært. Jeg vet ikke, hva tenker du? Jeg tenker at variasjon er bra i et TV-program. Ja. Fredrik, tilbake til deg. Hva er den verste konflikten du har vært borte i? Alle konflikter er ille. Det er vondt når folk kriger, alltid. Så jeg har opplevd noen ganske drøye ting selv. Jeg var jo i Vietnam, og det var fælt. Altså, det var en sånn 14-dagers pakketur, hvor jeg spiste noen greier som jeg fikk forferdelig vondt i magen av. Og da satt jeg 3 dager på ramma, men jeg orker nesten ikke prate om det. Så rett og slett, hvor mange timer tror du i løpet av et år at du bruker på dosen hvis du da tar med matforgiftning og hverdagskabling sammen? Hvis jeg er heldig, så er det toalett der. Det er jo ikke alltid det er det. Nei, nettopp. Men det går nok med en god del tid, selv om jeg ikke har med avisene bestandig. Altså, det, er, ja. det føles naturlig for meg akkurat nå å gå over til at jeg leste i Se og Hør at du har ikke hatt fast følge på 13 år. Så er det sånn at du savner å ha et kvinnemenneske med omsorgsevne og litt svære brøster og legger deg inntil på kveldene? Jo, det er klart, når du sier det sånn, så er det jo vel egentlig det jeg prøvde å formidle, da. Men det er ikke noe sånn at jeg er desperat, hvis det var det du tenkte på. Nei, altså, jeg tror ikke det er noe umulig for deg, men vi kan ta det på bakrommet litt senere. Nå
er det vel ikke kanskje dåsebonans akkurat nede i Midtøsten? Hvordan får du dekka behova dine når du ute og dekker? Nei, det jo godt tilslørt da, det meste der jeg pleier å reise. Og det kanskje like greit, tenker jeg. Ja, dette med hva folk gjør og ikke gjør i bingen er ikke bare noe Fredrik Gressvik er veldig opptatt av. Det er noe alle er opptatt av, og derfor så ba jeg Jan om å gå ut og lage en reportasje om tema. Og denne uka så fikk du sving på det, Jan. Ja, det var hyggelig å høre, takk. Ja, altså, så hyggelig er det vel ikke egentlig, for jeg ville sikre meg at du kom tilbake med noe som man kunne bruke, så jeg knabba et gammelt trikk, sa Rønner Sonnemis, utstyrte det med da en propp i øret. Og via den fikk Jan beskjed om meg ordrett, altså hva han skulle si, men til og med det klarte du nesten å surre til, Jan. Jeg synes jeg gjorde akkurat det du ba meg om, ja. Ja, da synes du feil, men vi kom oss i mål. Og det ble en helt ok reportasje om det norske folks intimvaner. Her er den. Åja, ok, greit. Bra, da starter du med en introduksjon i kamera. Halla, folkens. Halla, folkens. Jeg heter Jan. Jeg heter Jan. Og i dag? Og i dag. Skal vi høre litt om hvordan? Skal vi høre litt om hvordan? Kåte nordmenn. Kåte nordmenn. Holde på i vingen. Holde på i vingen. Ok, det er bra det, Jan. Da kjører vi. Skal vi se, du kan starte med å huke taket. Ta han til venstre bak jentene der, sier... Si sånn, hei på deg, brilleslange. Hei på deg, brilleslange. Kan jeg stille et spørsmål? Ja, hva gjelder det? Privatliv, sier du. Privatliv. Hva vil du vite? Si, hva er ditt forhold til kvinnens G-punkt? Har du noen gang funnet på G-stedet? G-punktet? Nei, jeg vet ikke hva du snakker om. Nei, du driver med nå. Du skal bare gjelpe det jeg sier. Ikke noe annet, så må du skjerpe deg litt, Rane Jan. Nå tar du det gamle parret der, og så starter du med litt koselig intro. Hei, jeg heter Jan og kommer fra TV 2. Kan jeg si deg et spørsmål? Hvor mange ganger i uka byr kona di på høne, sier du? Hvor mange ganger i uka byr kona di på høne? På høne? Det ikke mange ganger. Ja, det sånn at håret ditt, Jan, det blåser fælt der, ser jeg. Spør kona, hvor ofte slipper du gubben din bak døra? Hvor ofte slipper gubben din bak døra? Jeg hører ikke. Bak døra? Hvor ofte slipper gubben din inn bak bakdøra? Nå skjønner ikke jeg gang jeg var å si for noe. Ja, kom deg videre nå. Videre. Gå. Stopp. Gå. Vi gjør et siste forsøk da, på han unge til venstre. Løp, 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 løp. Hei, jeg heter Jan og kommer fra TV 2. Kan jeg stille et spørsmål? Hvor ofte får du dyppa snabbaren? Hvor ofte får du dyppa snabbaren? Hæ? Hvor ofte får du dyppa snabbaren? Du, det tenker jeg ikke akkurat på nå. Jeg har ganske opptatt med studier og sånt. Jeg skjønner ikke hva du sier. Hvor mange ganger i uka napper du laksen, sier? Hvor mange ganger i uka napper du laksen? Ingen kommentar. Han er litt tett i nøtta. Hvor ofte snyter du mauslukeren, kan du si? Hvor ofte snyter du mauslukeren? Nei, du, jeg må gå. Du trenger ikke si noe mer, Jan. Det er bra jobba. Ikke si mer. Du bare tar en avslutning nå på egen hånd, så kommer du hjem, ok? Ja, da er jeg ferdig her. Og som dere har hørt, har folk gjort mye rart i soverommet. Tilbake til deg, Elen. Da var det døy, Jan. Vi skal få opp stemningen av noen hakk her, men for at det ikke skal bli så brå overgang fra krig og elendighet, så skal Fredrik få lese introduksjon til neste gjest. Og nå tenker jeg at du kan late som du står midt i kuleregnet på gassa, og så leser du det som står på denne lappen. Er du grei? Hun er født i Drammen, men oppvokst i Harstad og tjener til livets opphold ved å blogge om temaer som reising og sminke, samt å delta i programmet Bloggerne på TV 2 Bliss. Ta vel imot Sofie Elise. Sofie Elise! Hei, jenta mi! Oi, oi, oi! Det er så koselig at du ville komme. Ja, koselig. Jeg er født i Drammen. Nei, jeg er ikke født i Drammen. Var det ikke det du sa? Jan!
Nå må du gjøre litt research. Det er så typisk. Det får han bare beklage, men det legger jeg på Jan. Okay. Du ser uansett veldig godt ut. Hvordan går det med deg, Dana? Det går veldig bra med bloggerne. Jeg har begynt for litt siden på TV da, TV2 Blis. Og ellers så blogger jeg bare og lever livet. Ja, Fredrik her, han driver jo med mye av det samme som deg. Han formidler da interessante fakta til folk, og hva inspirerer deg? Det som inspirerer meg nå, det er jo litt klisjé å si det, men det er jo tilbakemeldinger fra leserne mine og folk. Og så liker jeg å provosere litt og få oppmerksomhet. Og, ja. Ja, men det henger på greip, det. Altså, han typen din, han fikk litt oppmerksomhet for ikke så lenge siden, for han sa det at kvinnfolk over 50 kilo, dem burde ikke vise seg i bikini. Blir du såret når han får pepper for sånt? Det er jo fortjent å få pepper for noe sånt, synes jeg egentlig. Men ja, jeg blir jo litt lei meg. Jeg vil jo ikke at folk skal hakke ned på kjæresten min, for jeg elsker jo han. Men ja, ja, hans egen feil. Altså, jeg støtter den 100%. Jo, men jeg mener altså at kvinnfolk som veier over 50 kilo, de burde ikke gå utenfor døra sin gang. Men du fikk jo en del oppmerksomhet tidligere i høst, da gutta i radioresepsjonen kalte deg for knulledokke. Hvordan opplevde du det? Det var vel... Vi skal prate mer om det etterpå. Men først så skal vi bryte opp litt i dette talkshowet, for vi skal ha et slag. Dåsedart! Dere to kan få lov å reise dere opp, og nå er det sånn at reglene i dåsedart har vært uforandret siden dåsedartens opprinnelse på 1600-tallet. Så de tukler vi ikke med, er det oppfatteren? Ok, flott. Og reglene er jo da, som alle vet, dere får utdelt 3 løsdåser da, hver. Og det skal dere kaste på det dåseløse dartbrettet som står der. Dere skal da stå nøyaktig 175 centimeter unna dartdåsa, for det er nedtegnet i statuttene til det internasjonale dåsedartinstituttet. Så da tenker jeg at du kan få begynne dåsedasker, Fredrik. Vær så god. Takk skal du ha. Det var en av... Oi, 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 du begynte veldig bra, Fred. Det var 1 av 3. Det er kjempebra, det, altså. Du kan gi dem til Jan, ja. Takk skal du ha. Og da er det Sofie Elises tur. Ja. Vær så god. Vil jeg bruke underarms eller overarms? Det blir spennende. Hun bruker underarms. Og det er... Konsentrer deg, Sofie Elise. Det synes, dette skal gå bra. Det er stund siden jeg spilte da, så det er litt ut av trening. Oi! Fredrik er vinneren av dagens dåsedart-duell! Gratulerer! Vi spilte dåsedart! Vi skal litt tilbake til det med at du ble kalt for knulledokke av Bjarte Tjøstheim tidligere i høst. Hvordan reagerte du på det? Altså, jeg tror den som brydde seg minst om at jeg ble kalt knulledokke var meg, så liksom... Ja, altså, jeg skjønte ikke å oppstyre selv, for i min tid så var jo det en hedersbetegnelse. Ja. Altså, jeg ble kåret til årets knulledokke i både første, andre og tredje gym. Og så ikke helt liksom grunn til oppstyrsel, men kjerringkaklekoret fra Ottar og andre hauset på. Det var leserinnlegg hele tiden, men ble du glad for støtten fra disse? Ja, støtte er jo bra uansett hvor man får det fra, så jeg er veldig glad for det. Ikke sant? Og hva med deg, Fredrik? Pleier du å ha knulledokker i bagasjen når du reiser til Afghanistan? Nei, jeg har mye med meg, men jeg hadde ikke hatt plastre. Altså, jeg har alt for mye som jeg skal ha med for å få filmet det jeg skal. Vi skal til mote. Hva er det som gjelder om dagen, egentlig? Jeg har ikke peiling. Noe sånn her, jeg vet ikke. Håper jeg. Ok, men jeg tenkte du kan vel i hvert fall kanskje gi... Fredrik noen tips, for i motsetning til deg og meg så virker det ikke som han bryr seg om han har seg på TV. Finnes det noe alternativ til kaki, bukse og kamuflasjevest når han skal skildre utviklingen på Gaza? Jeg håper at når han rapporterer fra Gaza så bryr folk seg om hva han har å si og ikke hva han har på seg. Ja, ok. Vi kan godt klappe for det. Men tida flyr, og takk for at dere kom. Er det sånn at dere kommer til å holde kontakten nå? For det virker som dere fikk ganske god kjemi.
Jeg kommer i hvert fall til å benytte meg av de rådene hun gir, da. Jeg kan være med i bagasjen. Ja, men det er veldig flott. Her i dette TV-programmet møtes folk. Nok et kapittel i norsk TV-historie er forbi. Og for dere der hjemme som har blitt glad i meg, så er det jo tungt da, å vente en hel uke. Men da har jeg lyst til å komme med tips. For jeg kan også synes at ting kan være ugreit og trist innimellom, og da pleier jeg å tenke på ting som er fint. Gjør det dere også. Tenk på de fine tingene i livet. Tenk på favorittingene deres. Jeg pleier å tenke på pjolter og bingo og fuskpels på dassen. TV-shop truser som strammer inn rassen. Bacon fra Sverige og Petterøs tre. Favoritting som får meg til å le. Allsang på grensen og Jon Arne Riese. Vannflesk og duppe som gjør dem å fise. Tattis på dåse med hårvekst omkring. Dette er Edelmos favoritting. Oppbord av mannfolk og utrente fattis. Campingfolk, dansband og silikontittis. Menn som har hockeysveis og dansesving. Dette er Edelmos favoritting. Jeg skal fortelle om flere av favorittingene mine. Misjonærstilling og Myraka Anus. Gaypon i filmer med veldig bra manus. Rødvin på kartong og raping i kor. Ja, dette er favorittingene til mor. Nudler og pingpong og sjakktrekk som fenger. Skimel som gnir seg på musa for penger. Frittyste bikkje som smaker som faen. Dette er favorittinget til Jan. Når vi sitter og er deppa og alt føles sleit, da tenker vi på våre favoritting og så føles alt. Takk for i kveld til Edel, men Henriette Stenstrup ser du igjen allerede etter pausen sammen med Jon Brungått og Otto Jespersen i Norge. Før du turen over på Zebra kan du se Criminal Minds om en halv. Du slipper gubben din inn bak bakdøra. Nå skjønner ikke jeg engang jeg var å si for noe. Ja, kom deg videre nå. Videre. Gå. Stopp. Gå. Vi gjør et siste forsøk da på han unge til venstre. Løp, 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 løp. Løp. Hei, jeg heter Jan og kommer fra TV2. Kan jeg stille et spørsmål? Hvor ofte får du dyppa snabbern? Hvor ofte får du dyppa snabbern? Hæ? Hvor ofte får du dyppa snabbern? Du, det tenker jeg ikke akkurat på nå. Jeg har ganske opptatt med studier. Jeg skjønner ikke hva du sier. Hvor mange ganger i uka napper du laksen sitt? Hvor mange ganger i uka napper du laksen? Ingen kommentar. Han er litt tett i nøtta. Hvor ofte snyter du mauslukeren, kan du si? Hvor ofte snyter du mauslukeren? Nei, du, jeg må gå. Du trenger ikke si noe mer, Jan. Det er bra jobba. Ikke si mer. Du bare tar en avslutning nå på egen hånd, så kommer du hjem, ok? Ja, da er jeg ferdig her. Og som dere har hørt, har folk gjort mye rart i soverommet. Tilbake til deg, Elen. Da var det døya. Vi skal få opp stemningen av noen hakk her, men for at det ikke skal bli så brå overgang fra krig og elendighet, så skal Fredrik få lese introduksjon til neste gjest. Og nå tenker jeg at du kan late som du står midt i kuleregnet på Gaza, og så leser du det som står på denne lappen. Er du grei? Hun er født i Drammen, men oppvokst i Harstad og tjener til livets opphold ved å blogge om temaer som reising og sminke,
samt å delta I programmet Bloggerne på TV 2 Bliss. Ta vel imot Sofie Elise. Sofie Elise! Koselig at du ville komme. Ja, koselig å være født I Drammen. Nei, jeg ikke født I Drammen, var det ikke det du sa? Jan, nå må du gjøre litt research. Det så typisk. Det får han bare beklage, men det legger jeg på Jan. Okay. Du ser uansett veldig godt ut. Hvordan går det med deg da? Det går veldig bra med bloggerne. Jeg har begynt for litt siden på TV da, TV 2 Blis. Og ellers så blogger jeg bare og lever livet. Ja, Fredrik her, han driver jo med mye av det samme som deg. Han formidler da interessante fakta til folk, og hva inspirerer deg? Det som inspirerer meg nå, det jo litt klisjé å si det, men det jo tilbakemeldinger fra leserne mine og folk, og så liker jeg å provosere litt og få oppmerksomhet. Og, ja. Ja, men det henger på greip, det. Altså, han typen din, han fikk litt oppmerksomhet for ikke så lenge siden, for han sa det at kvinnfolk over 50 kilo, de burde ikke vise seg I bikini. Blir du såret når han får pepper for sånt? Det jo fortjent. Takk, det var veldig hyggelig å gjøre. Ja, og jeg regner med at den kjærligheten kommer I retur. Du ja. Blitt glad I meg også. Ja, absolutt. Ikke sant? Og da tenker jeg at du kan gå og sette deg litt, og du skal ha på deg denne barten. Sånn. Gå og sette deg nå. Yes. Liten applaus for Jan. Grunnen til at Jan skal ha på seg Bert at I dritsent så samarbeider jo vi med kreftforeningen for å bekjempe denne styggedommen kalt kreft. November, eller Movember, mannekreftmåneden, og når kreftforeningen ber meg om et vers for å minne mannfolk på å sjekke prostata, ja, da byr jeg selvfølgelig på det. Har du husket å sjekke prostataen I det siste, Jan? Nei, ikke I det siste. Nei, men da gjør vi det når vi kommer hjem etter skjedd. Her kommer nemlig et dikt som da heter Herr Langfinger. Pass opp, alle raskeroms Herr Langfinger her. Tråler seg vei gjennom møkkete ragg og danglebær. Nei, jeg snakker ikke om en partylek for homofile menn. Nei, Herr Langfinger alle menns beste venn. Står du og pisser og strålen svak. Da skal du la herr Langfinger slippe tilbake. Finnes det der? Ja, da finner herr Langfinger prostatakreft. Du I tvil? Lar du herr Langfinger slippe til, ferdigsnakka? Hold kjeft. Vår aller første gjest, han har så vidt meg bekjent ikke prostatakreft, men likevel har han landets største baller, både bokstavlig og I overført betydning. Ta godt imot Fredrik Gressvik. Hjertelig velkommen hit, Fredrik. Hvordan går det med deg? Det går veldig bra. Jeg har akkurat kommet ut med en bok og holder på å skrive en til, og så reiser jeg litt rundt omkring der hvor det smeller. Men det må jeg si at det var hyggelig at du lot krig være krig akkurat nå og besøker deg edel. Hva blir neste oppdrag? Jeg drar ut der det smeller, så det kan være jeg får en telefon allerede nå mens vi sitter her. Så må jeg reise ut I verden hvis det skulle skje noe. Det håper jeg ikke, for da blir dette programmet veldig for kort da. Men hva de viktigste egenskapene man må ha for å være en god krigsreporter? Du må være nysgjerrig, og så må du være opptatt av å komme deg I sikkerhet hvis det blir for farlig. Altså, det viktig å komme hjem I livet. Akkurat det siste der, det jeg ganske opptatt av. Så, sånn sett så hadde jeg egnet meg nede I Afghanistan, så hvis ikke det var for at dette showet gikk sånn på skinner, så kunne jeg godt tenkt meg en tur, ja. Så. Du fortalte at... det vel ikke kanskje dåsebonans akkurat nede I Midtøsten? Hvordan får du dekka behova dine når du ute og dekker? Nei, det jo godt tilslørt da, det meste der jeg pleier å reise. Og det kanskje like greit, tenker jeg. Ja, dette med hva folk gjør og ikke gjør I bingen ikke bare noe Fredrik Gressvik veldig opptatt av. Det noe alle opptatt av, og derfor så ba jeg Jan om å gå ut og lage en reportasje om tema. Og denne uka så fikk du sving på det, Jan. Ja, det var hyggelig å høre, takk. Ja, altså, så hyggelig.
Er det vel ikke egentlig, for jeg ville sikre meg at du kom tilbake med noe som man kunne bruke, så jeg knabba et gammelt trikk, sa Rønner Sonnemis, utstyrte det med da en propp I øret. Og via den fikk Jan beskjed om meg orett, altså hva han skulle si, men til og med det klarte du nesten å surre til, Jan. Jeg synes jeg gjorde akkurat det du ba meg om, ja. Ja, da synes du feil, men vi kom oss I mål. Og det ble en helt ok reportasje om det norske folks intimvaner. Her den. Åja, ok, greit. Bra, da starter du med en introduksjon I kamera. Hallo, folkens. Hallo, folkens. Jeg heter Jan. Jeg heter Jan. Og I dag? Og I dag. Skal vi høre litt om hvordan? Skal vi høre litt om hvordan? Kåte nordmenn. Kåte nordmenn. Holder på I vingen. Holder på I vingen. Ok, det bra det, Jan. Da kjører vi. Skal vi se, du kan starte med å huke tak I ta han til venstre bak jentene der, sier... Si sånn, hei på deg, brilleslange. Hei på deg, brilleslange. Kan jeg stille et spørsmål? Ja, hva gjelder det? Privatliv, sier du. Privatliv. Hva vil du vite? Si, hva ditt forhold til kvinnens G-punkt? Har du noen gang funnet på G-stedet? G-punktet? Nei, jeg vet ikke hva du snakker om. Nei, du driver med nå. Du skal bare gjennom det jeg sier. Ikke noe annet, så må du skjerpe deg litt, Rane Jan. Nå tar du det gamle parret der, og så starter du med litt koselig intro. Hei, jeg heter Jan og kommer fra TV 2. Kan jeg si deg et spørsmål? Hvor mange ganger I uka byr kona di på hønene, sier du? Hvor mange ganger I uka byr kona di på hønene? På hønene? Det ikke mange ganger. Har du en sånn ut av håret ditt? Det blåser fælt, jeg ser. Spør kona, hvor ofte slipper du gubben din bak døra? Hvor ofte slipper gubben din bak døra? Jeg hører ikke. Bak døra? Hvor ofte slipper gubben din inn bak bakdøra? Nå skjønner ikke jeg gang jeg var å si for noe. Ja, kom deg videre. Du fortalte at du var et halvt minutt fra å bli henrettet nylig. Hva skjedde der, egentlig? Det var litt tåpelig, fordi det var en gruppe som hadde sagt at de ville henrette nordmenn. Så da tenkte jeg at det var et godt intervjuobjekt, å finne disse folka og så høre hvorfor de hadde lyst til å gjøre det. Så jeg tok kontakt med de, og så oppsøkte jeg de og dro ned og hadde en avtale med de. Men det var da heldigvis noen som advarte meg rett før jeg kom frem om at det var meg de hadde tenkt å ta. Slo meg nå at I dette programmet så får du på en måte alt. Du får liksom nær døden opplevelser det ene sekundet, og så det fun fact som dåseprim I det andre. Det mulig det derfor det så populært. Jeg vet ikke, hva tenker du er? Jeg tenker at variasjon bra I et TV-program. Ja. Fredrik, tilbake til deg. Hva den verste konflikten du har vært borte I? Alle konflikter ille. Det vondt når folk kriger, alltid. Så jeg har opplevd noen ganske drøye ting selv. Jeg var jo I Vietnam. Og det var fælt. Altså, det var en sånn 14-dagers pakketur, hvor jeg spiste noen greier som jeg fikk forferdelig vondt I magen av. Og da satt jeg 3 dager på rammet der, men jeg orker nesten ikke prate om det. Så rett og slett, hvor mange timer tror du I løpet av et år at du bruker på dosen hvis du da tar med matforgiftning og hverdagskabling sammen? Hvis jeg heldig, så det toalett der. Det jo ikke alltid det det. Nei, nettopp. Men det går nok med en god del tid, selv om jeg ikke har med avisene bestandig. Altså, det ja. Det føles naturlig for meg akkurat nå, og gå over til at jeg leste I Se og Hør at du har ikke hatt fast følge på 13 år. Så det sånn at du savner å ha et kvinnemenneske med omsorgsevne og litt svære brøster og legger deg inn til på kveldene? Jo, det klart, når du sier det sånn, så det jo vel egentlig det jeg prøvde å formidle, da. Men det ikke noe sånn at jeg desperat, hvis det var det du tenkte på. Nei, altså, jeg tror ikke det noe umulig for deg det, men vi kan ta det på bakrommet litt senere. Nå det vel ikke kanskje dåsebonans akkurat nede I Midtøsten? Hvordan får du dekka behova dine når du ute og dekker? Nei, det jo godt tilslørt da, det meste der jeg pleier å reise. Og det kanskje like greit, tenker jeg. Ja, dette med hva folk gjør og ikke gjør I bingen ikke bare noe Fredrik Gressvik veldig opptatt av.
Det noe alle opptatt av, og derfor så ba jeg Jan om å gå ut og lage en reportasje om tema. Og denne uka så fikk du sving på det, Jan. Ja, det var hyggelig å høre, takk. Ja, altså, så hyggelig er det vel ikke egentlig, for jeg ville sikre meg at du kom tilbake med noe som man kunne bruke, så jeg knabba et gammelt trikk, sa Rønner Sonnemis, utstyrte det med da en propp i øret. Og via den fikk Jan beskjed meg orett, altså, hva han skulle si, men til og med det klarte du nesten å surre til, Jan. Jeg synes jeg gjorde akkurat det du ba meg. Han formidler da interessante fakta til folk, og hva inspirerer deg? Det som inspirerer meg nå, det jo litt klisjø å si det, men det jo tilbakemeldinger fra leserne mine og folk, og så liker jeg å provosere litt og få oppmerksomhet, og ja. Ja, men det henger på greip, det. Altså, han typen din, han fikk litt oppmerksomhet for ikke så lenge siden, for han sa det at kvinnfolk over 50 kilo, dem burde ikke vise seg i bikini. Blir du såret når han får pepper for sånt? Det er jo fortjent å få pepper for noe sånt, synes jeg egentlig. Men ja, jeg blir jo litt lei meg. Jeg vil jo ikke at folk skal hakke ned på kjæresten min, for jeg elsker jo han. Men ja, ja, hans egen feil. Altså, jeg støtter den 100%. Jo, men jeg mener altså at kvinnfolk som veier over 50 kilo, de burde ikke gå utenfor døra sin gang. Men du fikk jo en del oppmerksomhet tidligere i høst, da gutta i radioresepsjonen kalte deg for knulledokke. Hvordan opplevde du det? Det var vel... Vi skal prate mer om det etterpå. Men først så skal vi bryte opp litt i dette talkshowet, for vi skal ha et slag. Dåsedart! Dere to kan få lov å reise dere opp, og nå er det sånn at reglene i dåsedart har vært uforandret siden dåsedartens opprinnelse på 1600-tallet. Så de tukler vi ikke med, er det oppfattet? Ja. Ok, flott. Og reglene er jo da, som alle vet, dere får utdelt 3 løsdåser da hver. Og det skal dere kaste på det dåseløse dartbrettet som står der. Dere skal da stå nøyaktig 175 centimeter unna dartdåsa, for det nedtegnet i statuttene til det internasjonale dåsedartinstituttet. Så da tenker jeg at du kan få begynne dåsedasker, Fredrik. Vær så god. Takk skal du ha. Det var en av... Oi, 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 du begynte veldig bra, Fred. Det var 1 av 3. Det er kjempebra, det, altså. Du kan gi dem til Jan, ja. Takk skal du ha. Og da er det Sofie Elises tur. Ja. Vær så god. Vil jeg bruke underarms eller overarms? Det blir spennende. Hun bruker underarms. Og det er... Konsentrer deg, Sofie Elise. Dette skal gå bra. Det er en stund siden jeg har spilt det, så det har hørt seg litt ut av trening. Fredrik er vinneren av dagens dåsedart-duell. Gratulerer. Vi spilte dåsedart! Vi skal litt tilbake til det med at du ble kalt for knulledokke av Bjarte Tjøstheim tidligere i høst. Hvordan reagerte du på det? Det var veldig hyggelig å gjøre. Ja, og jeg regner med at den kjærligheten kommer i retur. Du har blitt glad i meg også. Ja, absolutt. Ikke sant? Og da tenker jeg at du kan gå og sette deg litt, og du skal ha på deg denne barten. Sånn. Gå og sette deg nå. Yes. Liten applaus for Jan. Grunnen til at Jan skal ha på seg bart er at i dritsent så samarbeider jo vi med kreftforeningen for å bekjempe denne styggedommen kalt kreft. November, eller Movember, er mannekreftmåneden. Og når kreftforeningen ber meg om et vers for å minne mannfolk på å sjekke prostata, ja, da byr jeg selvfølgelig på det. Har du husket å sjekke prostataen i det siste, Jan? Nei, ikke i det siste. Nei, men da gjør vi det når vi kommer hjem etter skjellet. Yes. Her kommer nemlig et dikt som da heter... Herr Langfinger. Pass opp, alle raskeroms. Herr Langfinger er her. Tråler seg vei gjennom møkkete ragg og danglebær. Nei, jeg snakker ikke om en partylek for homofile menn. Nei, Herr Langfinger er alle menns beste venn. Står du og pisser og strålen er svak, da skal du la Herr Langfinger slippe tilbake. Finnes det der? Ja, da finner herr Langfinger prostatakreft. Er du i tvil?
Lar du her langfikker slippe til, ferdigsnakka? Hold kjeft! Vår aller første gjest, han har så vidt meg bekjent ikke prostatakreft, men likevel har han landets største baller, både bokstavlig og i overført betydning. Ta godt imot Fredrik Gressvik. Hjertelig velkommen hit, Fredrik. Hvordan går det med deg? Det går veldig bra. Jeg har akkurat kommet ut med en bok og holder på å skrive en til, og så reiser jeg litt rundt omkring der hvor det smeller. Men det må jeg si, at det var hyggelig at du lot krig være krig akkurat nå og besøker deg, Edel. Hva blir neste oppdrag? Jeg drar ut der det smeller, så det kan være jeg får en telefon allerede nå mens vi sitter her. Så må jeg reise ut i verden her hvis det skulle skje. Det håper jeg ikke, for da blir dette programmet veldig for kort da. Men hva er de viktigste egenskapene man må ha for å være en god krigsreporter? Du må være nysgjerrig, og så må du være opptatt av å komme deg i sikkerhet hvis det blir for farlig. Altså, det er viktig å komme hjem i livet. Akkurat det siste der, det er jeg ganske opptatt av. Så, sånn sett så hadde jeg egnet meg nede i Afghanistan, så hvis ikke det var for at dette showet gikk sånn på skinner, så kunne jeg godt tenkt meg en tur, ja. Så. Du fortalte at du var...